Det var ikke lov. Det var jo her jeg sov. Hei. I dag skal vi være budeie på Vestlandet. Melke kuer og kose oss. Men det høres ut som noen skal si først på grunn av musikken. Det tordner i de krappe daler på Vestlandet. Her bor jeg, en enkel budeie. Oppe i en fjord langs en smal sti, et sted på Vestlandet 1929. Dette er en historie fra Kalvekant om en budeie og dyrene hennes som forsvant. Og her ligger jeg og sover alene. Opp og stå, jenta mi. Der, ja. Skrekkslagen. Men så tittet sola fram. Det var bare velstand. Milk made of the Milky Way. Mjølkejinta i mjølkeveien. Åp og stå, jenta mi. Nok en rastløs natt, men stormen hadde dratt. Heldigvis skinte sola, det var bare å ta fatt. Ja, det var mye å gjøre. Jeg hadde ingen tid å sløse. Jeg kunne høre utålmodige lyder ifra fjøset. Jeg måtte lage ferdig osten og smøret. I kveld kom Erlend opp fra dalføret. Så kom det ut i fjøset da. Melkebøtta og verktøyet var vekk. Så rart. Noen måtte ha vært her. Det var åpenbart. Ja, den er vel i fjøset da, vet du. Kom igjen nå. Her er kuer. Både 1, 2, 3 og 4. Fra hun var kalv, visste jeg at lykke var klok. Hun kunne lese meg som en åpen bok. Der var det. Den ferske melka må separeres. Spar på fløten. Melka må i gryta plasseres. Kok opp, tilsett eddik og salt, slik at mysen skiller seg. Men det er ikke alt. Nå kommer den viktigste delen. Du må røre kontinuerlig i kjelen. Kjerna må være full av fløte. Kun hardt arbeid får vekk det bløte. Kinn smøret til det er tjukt og hardt. Konsistensen skal være fast, det er klart. Hold smøret kjølig, det smelter lett og blir uspiselig smørefett. I dag reparerte jeg separatoren og forandret litt på akseleratoren. Når melka og fløten skildes, vil kjernen automatisk fylles. Klart for kinning av smør, nå går det raskere enn før. Husk å smøre trege dører når du pip og gneldring hører. Hvis de sitter fast og du ikke kommer inn, gi dem noen spark og et par tunge trinn. Ja, det her var veldig nok for dere da. Ikke noe... Lydene som kua utstøtte minte meg på at jeg trengte en bøtte. Ja, jeg skjønte jo det da. Jeg har ikke sett noe bøtte, jeg. Jeg har ikke sett noe bøtte. Kan du gå opp på taket? Kan jeg gå noe sted? Her er en oversikt over plassen. Kan jeg gå opp hit? Løp. Kan du løpe? Her er ei bøtte. Da slipper jeg å flytte. Ta nå. Hvordan hadde spannet havnet her borte? Hadde noen tatt det? Eller hadde vinden gjort det? Se der du. Nå blir det melk, vet du. Løp hjem, før kua får melkespreng. Inn i fjøset, uten å nøle. Melk nå da. Ja, mjølk. Mjølk, kua. Nå er jeg klar, jenter. Hør, la oss presse ut litt melk til ost og smør. Press det ut da. Ja, kom igjen nå. Yes, se her du. Etter melking dro vi opp på fjellet. Her gikk dyra fritt med bjelle. Dyra koste seg som aldri før. Nå måtte jeg lage ost og smør.
Men det var ikke for tidlig. Og så kommer jeg hjem. Gå hjem og lag smør nå. Løp, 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 løp. Ting er annerledes her oppe, pleide mor å si. Her oppe kunne... Trøkte jeg litt for fort. Sånn kan det gå. Gå hjem nå. Nå skal du lage smør, og det sto der, vet du. Man sveiva separatoren for å lage smør til grøten. Det var hardt arbeid å skille melka av fløten. Jeg hadde laget min egen variant, slik at fløten rant rett ned i kjerna. Ja da, kjerna. Sveiva var borte, separatoren manglet håndtak. Maskinen funket ikke uten en sånn sak. Dette måtte jeg fikse. Jeg hadde ingen montør. Uten et håndtak kunne jeg ikke lage smør. Jo, der er det. Ta den. Ikke for å skryte, men dette var min ostegryte. Ta den. En sleiv kunne komme godt med. Far hadde laget den av bjørkeved. Så putt den inn i den. Kan du putt... Kom igjen nå. Ja, ja. Bare bruk den så lenge. Hva sto det? Separatoren var for melk og slikt. Det ville bare ødelegge dem på sikt. Kan jeg helle litt melk opp igjen da? Nei. Gå ut og leite da. Bruk den. Så du er litt frien, jenta mi. Ja. Gå ned her. Byen var 3 timer unna langs en bratt og farlig sti. Kyrne trengte stell og pass. Jeg måtte bli. Jeg sa kyrne, ja. Gå på tak. Sånn, ja. Der. Steiner lå strødd. Skaden var enorm. Jeg mumlet. Søren, ta deg, storm. Søren, ta deg, storm. Fiks det, da. Fiks det, jenta mi. Fiks det, fiks det, fiks det, fiks det, fiks det. Her er det melk og smør først. Den ligger vel oppover her, det der. Sveiva, da. Hva er det her for noe, da? Løp. Satt seg rett ned. Jeg så ned på kalvekant og tenkte, hva om jeg forsvant? Ikke tenk sånn, jenta mi. Ta den. Kom igjen nå. Jammen, spikeren satt bom fast i stammen. Prøv igjen. Du klarer det. Kom igjen, jenta mi. Kan bruke den, da. Bruk den. Pirken ut. Å, det funket. Bra. Ved hjelp av vektstangprinsippet kjente jeg endelig spikeren slippe. Flink, jente. Den kan du bruke, vet du. Spring hjem nå. Ferdig fjøsa, Queen. Gå inn og lag smør. Jeg fikk en idé. Spikeren kunne passe et sted. Sier du det, jenta mi? Dette var jo ingen sak. Spikeren kunne fungere som håndtak. Yes, det var godt. Hell melka oppi der, du jenta mi. Det er bra. Ingenting skulle repareres nå som melka separeres. Yes. Nå blir det melk og smør, heter Jens. Fløten var klar. Det var en kjensgjerning. Nå skulle det jomme meg bli kjerning. Ja. Før smøret kunne serveres, måtte fløten eksploderes. Kom igjen da. Ja da. Ikke noe mer venting. Smøret var klart til Erlends henting. Ja, men det var bra. Nå måtte osten ferdigstilles. Melka måtte kokes og skilles. Skal vi det oppi der? Begynner å få dreisen på der. Skummet melk i kjelen. Neste ut var oppvarmingsdelen. Da må vi kanskje hente litt. Uten ved ble det ingen flamme. Uten ved kunne det være det samme. Da må vi gå ut og hente ved. Det ligger utenfor. Ta det nå. Jeg tok en kubbe, men den var våt. Alt ble bløtt av himmelen grå. Det kan jo ikke jeg noe for. Jeg lot stabelen være i fred. Jeg trengte ikke mer. Hvis ikke jeg får fyr på den. Da... Ok.
dryppet, den fortsatte å renne. Den måtte tørke før den kunne brenne. Ligge her og tørke da. Det var ikke lov. Det var jo her jeg sov. Rokkene var for å spinne garn og tråd, men jeg hadde ingen sauer nå. Hvor er de da? Hæ? Hva skal jeg... Nå måtte jeg legge meg i selen. Jeg kunne ikke putte det i kjelen. Nei, der lar det være da, jenta mi. Hvor finner jeg tørr ved da? Hæ? Hvor finner jeg tørr ved? Kan jeg ta den? Kan jeg ta den? Stopp. Spring! Du sprang i stad. Jeg kjente både sorg og glede. Jeg kjente både på sorg og på glede. Var dette livet jeg ønsket på gården der nede? Ser ut som et bra liv for meg, jenta mi. Kan du gå opp der, du? Klikke for det livet, så springer du. Gå! Kan du gå opp der? Hadde steinen falt ned fra fjellets topp, en mystisk diamant, større enn min kropp. Det så ut som en stein av salt, som ned fra himmelen hadde falt. Ta den. Jeg plukket opp en diger bit, en stor krystall, melkehvit. Men den kan jeg ikke... Ja. Men den kan jeg ikke brenne på bålet. Jeg trenger tørr ved. Det skal bli en brennstråle. Hvis ikke jeg finner vesenet, så brenner jeg en ku. Kom da. Sånn. En gammel fortøyning til båten. En påle som står fast med flekker av rust i stålet. Skal du gå opp der nå? Gjerne, jenta. Det er fart på henne, vi. Blomstene jeg hadde lagt her var tørre som løv. Sterk vind og luft hadde tørket dem til støv. Plutselig kom det litt sterk vind ut av syne, ut av sinn. Far og jeg bygde denne for mor, vakre Vene. Et år senere fullførte jeg den alene. Å nei, da pappaen død da kanskje. Kan du gå på andre siden, jenta mi, og finne litt ved? Jeg har vært veldig vanskelig, jente. Gå ned her. Spring da, jenta mi. Spring, du. Kom da. Ikke gjør det. Vinden blåste sterkt. En kald trekk som minte meg på at jeg hadde høydeskrekk. Det er bra, jenta mi. Kom deg tilbake igjen. Vi må jo fikse til Erlend kommer. Og der er jeg akkurat var. Ja, gå opp igjen du. Ja. Hvor skal jeg finne ved? Vent! Kan jeg tørke veden her oppe? Varden var et sted for å lyse opp mitt mørke. Denne gangen la jeg fra meg veden til å tørke. Yes! Er det den tørre gang? Veden ville tørke på sikt. Vinden ville nok gjøre det kvikt. Ja. Nei, men da har jeg gjort litt det har vært i dag. Ikke har jeg laget noe annet enn smør, men jeg har fått satt ut kuene på beite da. Jeg tror det må skje noe mer i det spillet, så jeg tror jeg må prøve litt mer, men akkurat nå er det nok for den første delen her. Så kommer jeg tilbake når veden har tørka. Ha det bra.